Mark, stikk ned og hjelp deg. Nei, omvendt. Mark, bli igjen. Ok. Mark, bli igjen, jeg tar bilen. Ok, jeg ødler døra min, altså. Kom deg under. Sett deg inn i dumperen. Sett deg inn i dumperen, Mark. Ja. Våken. Åja, bilen skal ned, men ikke meg. Fuck off. Nei, men den kommer til despawn hvis du ikke sitter inne igjen, så bare sitter inne igjen. Og vent. Ok, da stikker jeg opp og lager noe mat. Jeg ligger jo en tilhenger midt i veien her. Ah, ja. Ja, det var stoppet. Vi trenger det her. Ja, men vi må sitte i begge. Jeg kommer ikke med inn i bilen. Åh, så irriterende. Du kommer ikke inn i bilen? Nei. Ja, hvis jeg kjører frem, da. Prøv nå, da. Jeg får ikke komme inn i bilen. Denne bilen her er shit, Mark. Ah, ok. Den er shit. Ok. BRB. Your car is shit. Og så er det bare en passasjers flyr, da. Skal du... Ok, jeg tar flyet, du bare. Gjør det. Jeg tenker ikke å kjøpe en annen buss, jeg. Da kjøpte du bussen? Ja. Mark, har du sovnet? Nei. Hello, guys. Hallo. Klarer du å løfte en av oss? Da kommer han, kom hit da. Ja? Hit. Vi ser... Her har jeg buss, og så har jeg bilen. Nei, min venn forsvann. Ser du det som her? Jeg så det. Nice. Bring me my life. Jeg liker at jeg kan høre litt rundt og svampe på greier, og så sitter jeg så inne med luft. Kan du ta ned grabben, Mark? Takk. Oi. Oi, dæven. Hva var det som skjedde? Du sprengte den. Nei! Ja, men greit. Jeg har bil her. Lys her. Skal du ta meg og noe da? Jeg har litt lyst, men samtidig skal dere opp, eller Ryberg? Ja, opp, ja. Ok. Skal jeg? Du har en buss, sa du? Ja. Det var den du, ja. Ok, Arne, bare bli her. Jeg må komme med etter. Ja, bilen min her borte står bare, da. Nå er det her. Nei, det går bra. Ja, kjør her, du. Anders kommer og plukker oss opp. Nei, kjør du, nå er jeg drittlei. Ja, men vi må ha bilen min. Det er viktig. Nei, men han kommer...